Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag får jeg tilbake med en helt ny video på min kanal. Og vi skal spille mer Speed Builders inne på den her fantastiske gomme. Nei, det er ikke gomme, det her er Mindplex-serveren. Så dere, det er sånn som dere digger game-on, så derfor bare kjørte jeg på med en gang og bare, vet du, jeg lager en ny video. Så jeg gjør det. Før jeg starter alt det her, så vil jeg bare gi en liten shoutout til to Instagram-kontoer, to fansider som heter noravin.fp, noravin med 0.fp, og noravin_fanside. Så jeg må si tusen hjertelig til de to jentene der som driver den fansida. Ta gjerne og følg dem. Linka er i beskrivelsen hvis du ønsker å følge dem Instagram med kontoen. Så hvis du er en person som er veldig ofte inne på Instagram. Oi, nå kommer det sol der. Oh. Hvis du er en person som er ganske ofte inne på Instagram, så kan du få en liten notering på når jeg legger ut en ny video. Så gjerne ta og følg dem. Gjerne ta og gjør det. Ok, men skal vi se. Nå skal vi kjøre i gang med Speed Builders. Vi skal gjøre det. Ok. Da vet du, da er vi inn, og vi starter om cirka 18, 17, 16, 15 sekunder her nå. Nå var det litt sånn upassende at deres sola kom, men det går helt fint. Jeg tror ikke det skal ha så veldig mye å si. Vi bare kjører på mennesket i gang. Nettet kommer fra skolen, nydusja, basically, holdt opp i litt hårsle, og... Jeg er litt sliten, men jeg tror det skal gå bra. Jeg vet ikke om jeg har den beste kommelsen akkurat nå, men jeg skal prøve min beste. Ok, gi meg en liten utfordring da, kompis. Gjør det. Skal vi skjønne av. The Academic Slayer. Ok, 1, 2, 3, 4, 5. Ok, den skal 5. Ok, den er grei. Den skal 3 høyskartene. Den skal, vet du. Ok, greit. Den er grei. Jeg tror jeg skal huske det her, altså. Skal vi skjønne av. Den er ikke sånn her, ikke? Nei, den er ikke sånn. Den er vel... Åh, hvordan blir den her da? Det blir sånn blir den. Ok. 1, 2, 3, 4, 5. Og så var den 3 høy. Nesten himmelhøy. Men det her tror jeg skal gå bra. Allerede noen som er ferdig allerede. Men det går helt fint. Vi skal klare det vi også. For vi klarer det nå. Det er, vet du. Perfect match. Herlig. Supert. Ok. Da er jeg egentlig bare super klar for en ny build her nå. For å håpe at jeg klarer det. Skal kjære da, klare kompisen min på denne siden. Den skal da kompis. Nei. Åh, nesten. Ok, jeg tror det handler om andre han her også som ikke har klart det. Jeg tror det svarer han her som blir eliminatet. Jeg skårer i hvert fall 100%, så det er supert. Det er topp. Men jeg har fått sånn her. Åja, han hadde bare... Ok, han var jo ikke helt ferdig heller da. Det var synd altså, men vi bare kjører på The Wooden Throne. Ok, wow, åja. Ok, den her så litt komplisert ut da. Ok, stairsven her. Ok, hvordan den her bygde opp da, den er sånn, ok. Nei, nå så ikke jeg helt hvordan den var. Nei, ok. Ok, det må gå bra da, det her må jo gå bra. Skal vi se, jeg var ikke sånn her da. Jo da, jeg tror jeg har et lite heng på nå. Sånn, vær så snill, det her må jo bare gå da. 3, ja da, herlig, jeg husker han. Supert. Åh, så kanskje jeg har en sjanse på å vinne i dag, altså. Nei, troen var faktisk ganske kul da. Jeg likte den troen her, jeg synes det var veldig fet design på han. Kanskje ikke, altså ikke blocks her, men kanskje en slab eller noe stairs etter annet, så du får liksom den her, liksom, kongefølelsen da, for å si sånn. Men det er jo en trone, så det går fint. Skal vi se her nå. Jeg tror det er kompisen på andre siden her som ryker dessverre. Det ser ut som han er ikke klart det. Litt usikker, men vi får se. Her ser vi faktisk også at... Ja, ok. Den er det. Ok, nort. Å nei, den her. Ok, 1, 2, 3, 4. Ok, hvis jeg husker den her, så husker jeg. 1, 2, 3, 4. Ah, så er det noe. 1, 2, 3, 1... 1, 2, 3, den her, nei, det var ikke sånn her, var det sånn her da? Du, hjelp meg. Ok, det var sånn her, 1, 2, 3, 1, nei, det var ikke sånn, det var sånn sikkert, sånn av og til, ok. Ok, kom igjen nå, jeg skal klare det her nå. Der. Ok, jeg får da 3 stykker igjen, det skal sikkert oppå her, vet du, sånn, det skal sånn, og så skal den der, nei, det skal under her sånn, det skal under her, klarer jeg perfect match på den her nå? Det gjør jeg. Åh, jeg klarte jo. Så fett. Så herlig. Jeg klarte jo. Herlig. Det var bare 2 stykker. Oi, og vi klarte liksom akkurat på tuppen her også. Det var knapp med 10 altså. Men det var en her som røyk, ser det som.
Det var, nei, det var han her som røyk. Ok. Supersize piston. Ok, kan jeg være slik å komme opp her og se hvordan det? Ok. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, den er 2, 3, 4. Da. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Nei, hva var det? 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Ok, det var 5, det var ikke 6. Jeg tullet. Ok, men det her, vet du, det her må jeg klare. Det her må jeg klare. Nå husker ikke jeg hvor høy den her i midten var, da. Det er det som er liksom problemet her nå. Jeg husker ikke hvor høy den var. Men det var vel 1, 2, 3, og så 4. Så bygger jeg, skal vi se nå, bygger jeg meg 1 ut. Hvis jeg tar og bygger den her fel nå. 5, 4, ja. 3, 2, 1. Ah, klarte den ikke der. Men, skal vi se, var det 3 i midten, vet jeg? Jo, det her gikk bra, så. Det her gikk bra, og så var det. Ok. Du skal sette 9%, det var de skulle i kantene, ok. Det var i hvert fall ikke jeg som røyket her da, det var ikke det, det var så absolutt ikke det. Men, jeg kan forstå den sol nå, det er liksom akkurat liksom nå, vet du. Ok, it's easy, I promise, den går fint, jeg tror jeg skal klare den her også, den ser ganske lett ut. Villager der, ok, vanlig iron. Vanlig iron der, villageren skulle hit. De har faktisk gjort opp til meg allerede her også, så det er herlig. Der, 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 og der, der. Hvor skulle den her da? Hva skulle den her da? Ok, har jeg tid til å plasse ut alle sammen, eller? Jeg husker ikke hvor den her skulle. Å, jeg husker ikke hvor den her skulle. Den må jo skulle her da, den må jo komme her liksom, her sånn, ok. Vet du, jeg husker ikke hvor den her skulle, den skulle sikkert. Skal du se her da, husker han kompisen min her da? Her da? Den er ikke det, han her da? Han da? Nei, han er ikke dere. Hvor mange prosent fikk jeg på den der? Skal vi se om hvor den var. Nei, den var der! Den var rett tatt med! Den var rett tatt med! Men den gjorde ikke mye feil da. 70% på den der, det eneste var at den her skulle bare ett tak bak. Åja, ok. Ja, ok, det var sånn feil vei på der da. Ok. Den er ei. Ok, Patrick. 1, 2, 3, 4, 5. Øya, øya, nose, og så badering. Ok. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hvordan her skulle... Sånn, vet du nå? Der. Nå begynner jeg å glemme igjen, Fredrik. Nei, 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 nei. Fredrik, hvorfor gjør du det her? Hvorfor glemmer du hvordan det var? Nei, altså. Åh, det her går ikke bra, vet du. Det her går ikke bra. 1. Sånn. Nei, jeg klarte det. Woho! Jeg klarte det, så seriøst. Det var jo super da. Jeg visste ikke at jeg kom til å klare det der. Åh, hvor fett. Hvor fett jeg klarte det der. Det var det. Ja, det var han der. Og så nå er det meg mot Grid 96. Det er meg mot Grid 96. Åh, herregud, hvordan skal jeg prøve? Nei, herregud. Åh, hvordan skal jeg gå? Ok. Vær snill sånn at det blir et enkelt. Ok. The quest for the end. Den greien. Ok. Den er moss. Brick. Slab. Ok, det her skal gå fint, det her skal gå fint, det her skal gå fint. Ok, skjerpings nå, det her skal gå bra, det her skal gå bra, så. Skal vi se her nå. Jeg føler at hvis jeg gjør det for kjapt, så har han her fyren på andre siden, han har tida nok til å se på hvordan jeg har bygd det. For hvis jeg for eksempel husker det, så har jeg bare ventet litt her nå. 14, 13, ok, han fikk perfect han jo, ok, da er ikke noe... Det er ikke noe sjans, da bare går det fint. Ok, flat screen TV-en her står jo ganske enkelt ut. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Ok, den er det. Men her tror jeg nok skal vi to annen klare. Den her tror jeg nok er ganske bra. 1, 2, 3, ja. Dette er vel ganske easy matchen, her klarer vi nok. Problemet er å huske ikke hvor lang den her skal være, men jeg bare fyller ut med det jeg har. Og så fyller jeg ut over her igjen. Sånn det ikke skal bli så stort problem. Da får jeg vekk perfect match her nå. Herlig, jeg gjorde det. Det gjør jeg garantert han her kompis mye på denne siden også. Det gjør vi, vet du. Ok, da bare... Åh, abstract art. Ok, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. 1, 2, 3, 4, 5. Kan ikke feile noe, altså. Jeg kan ikke feile noe. Kan ikke gjøre det. Her, det her. Åh, altså, jeg har lyst til å vinne. Kan jeg bare være sånn å vinne? Jeg har bare så gærlig lyst til å vinne. Dere aner ikke. Jeg har denne vinnefølelsen. Han klarer det. Han her er en skarping, ass. Han her er en skarping. Hallo, Chucks. Eller noe sånt, et eller annet.
I don't know, men ok, tyske flagget, to, ok, gult, rødt, svart. Gult, rødt og svart. Det veldig tyske flagget der, tenker jeg meg. German. Ok, vet du, det her ikke en sånn stor utfordring for oss to, det ikke det. Jeg tror vi to han har det ganske klart. Jeg tror vi to han klarer det ganske bra. Så det her tror jeg kan bli en ganske sånn, det kan bli ganske avgjørende match. Corner benches. Ok, den her enkel. Men her også vann. Ok. Ender side. Ok. Den er 1, 2, 3. Hvor vi har, begynner jeg med å fl- ja, ok, jeg gjør det. Hvis jeg gjør sånn her, sånn så nå. Der. Ok. Det går bra der, auto. Jeg tror vi to han klarer det her ganske fint. Vi to han vi på vi som er mot hverandre. Han grid 96 her. Ok. Ja, det går fint. Jeg bare litt tregg. Han litt kjappere meg på den der, men det går helt fint. Pink flamingo. Jeg hater sånn der. 1 2 3 1 2 3. Ok. Ok. Problemet med at jeg klarer ikke å huske, altså pixel art, jeg kan å lage det. Men jeg så dårlig til å huske pixel arts. Jeg vet ikke hvorfor, men det jeg tror det på måten på hvordan den bygger den. Skulle den 2 eller 3? Det skulle sikkert 3, det må han. Nei, det skal han ikke. Det skal han ikke, så. Søren nå! Åh, den skal der jo. Nei, altså. Nei, jeg så masse ut til å vinne. Jeg så ikke den blokken der. Didn't see the block in the middle. Åh, herregud. Åh, det der var. Jeg så ikke den blokken som var der. Den så ikke jeg. Jeg har ikke muligheten til å hoppe opp eller, vet du. Og liksom skje over, eller hoppe over, eller fly over, eller noe sånt. Men GG, han klarte ganske bra. Han, vi var vel egentlig litt på samme nivå der, bare at jeg fikk ikke skje den blokken der. Men jeg skal ikke være sur på grunn av det der, eller lei meg på grunn av det der. Det er bare at det, altså, jeg er en sånn person som er ikke så veldig glad i å tape. Jeg liker å vinne det, liksom, når du har vinnerfølelsen, og bare, yes, det her går dritbra, jeg klarer det her, liksom. Men også, ei, altså bare, det var litt sånn surt at jeg ikke fikk lov til å skje igjen, da. At jeg ikke fikk liksom bare fly litt opp og se hvordan jeg bygger litt rundt. Men det går helt fint også, det går helt fint, du kan ikke vinne hver eneste gang heller. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på episoden her. Ta gjerne også igjen en tommel opp, det har vært superkult om du kunne gjort. Ta gjerne også legge inn en kommentar om du ønsker mer av det her, det har jeg bare blitt kjempeglad for. Ta gjerne også gi meg litt kritikk også, hvis det er noe jeg kan forbedre meg på. Det ønsker jeg veldig stort gjerne. Så var det fornøyd med videoen, så gjerne ta oss og fortelle til vennene deres, eller vennene dine. Jeg ble ikke fornøyd med videoen, så ta gjerne også og fortelle til meg, så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så ikke minst, så får du ha en riktig god dag videre, kompis. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.